Velkommen til et nytt anskaffelsesseminar. Arntzen & Beer som er selv. Det er jo ganske imponerende at dere er her rett før påskeferie. Det setter vi stor pris på. I den forbindelse så har vi også lagt inn noen påskequiz underveis. Ja, faktisk det. Så dere kan se når vi kommer. I Vant Tro så har vi, før vi starter opp, i dag er egentlig hele dagen. Det er tiltenkt evaluering, sånn der, ja. Ja. Det er evalueringstildelingskriterier og evalueringsmodeller som vi skal gjennom. Og vi skal gjøre det på et noen dypdykk og noe overordnet, men vi skal i hvert fall gjøre det forståelig. Det er i hvert fall vår ambisjon. Så når dere skal gå herfra senere i dag, så skal dere være forvirret på et litt høyere nivå enn det dere var når dere kom. Før vi starter opp, så kan det være fornuftig å bare gi noen korte updates fra praksis. Det har vært noen saker som har vært for domstolene, men det viktigste som har skjedd siden sist er jo egentlig i forgårs, hvor regjeringen kom med sin stortingsmelding på offentlige anskaffelser. Den heter vel Effektive og profesjonelle offentlige anskaffelser, smarte innkjøp. Det er et av virkemidlene der, det er kompetanseheving. Og dette er vel i sånn måte en av de første virkemidlene som iverksettes fra private næringsliv i hvert fall. Og kompetanseheving på offentlige anskaffelser. Den kommer til å bli snakket om sikkert i det vide og det brede på senere seminarer. Vi vil egentlig bare nevne den her, slik at det er nevnt. I tillegg så skal dere også vite at nå er det faktisk påkrevet med elektronisk faktura i offentlige anskaffelser. Fra 2. april så er det påkrevet. De av dere som er oppdragsgivere, og de av dere som er leverandører. Og så er det noen overgangsregler som knytter seg til da konkurranser som utlyses fra og med 2. april. I tillegg så har vi hatt tre saker, men det er bare to som er tilgjengelige fra domstolene. En case fra Borgarting mot politiets fellestjenester, avvist på grunn av rettslig interesse. Egentlig liksom den klassiske, gikk til forføyningssak, tapte hos byfogden, og Justisdepartementet signerte. Og gikk til lagmannsretten, utvidet kravet til ugyldighet, og ble egentlig bare avvist. Det er ikke noe nytt i det, men det er bare greit å merke seg at suspensiv effekt har utelukkende effekt fra, eller til og med kjennelse i første instans foreligger. Mer verdt å merke seg er jo saken fra Hålogaland lagmannsrett også, som kom for noen få dager siden, som har alt en entreprise på noen omsorgsboliger i en kommune i, ja, det er vel rett sør for Bodø, men jeg husker. Jo, det er det. Hvor det gikk ordentlig galt. Det er sak nummer 3, hvis jeg ikke tar helt feil, i norsk rett, hvor vi har diskutert ugyldighet. En sak var nede på Gjøvik for noen år siden. Den andre saken var oppe på Senja med noe vintervedlikehold. Og denne saken, det var altså rett sør for Bodø, hvor man endte opp 1. med ugyldighet for fremtidige leveranser. Man endte opp 2. med et overtredelsesgebyr. Man endte opp 3. med negativ kontraktsinteresse. Og 4. med motpartens saksomkostninger i 2 instanser. Så jeg var liksom virkelig slam dunk tilbake for å ha gjort det galt. Nå skal ikke vi gå inn i saken her, men det er liksom på grensen mellom, jeg vil ikke si korrupsjon, men vi kan i hvert fall kalle det kameraderi. Ja, det er vel jo. Det kan vi. Det kan vi. Fine grensen mellom kameraderi og korrupsjon. Ja. Ja, vi vil ikke beskylde noen tross alt. Det ble ikke drøftet heller, så det er greit. Det er de tingene som har skjedd i praksis siden sist. Første timen, og litt mer enn det, så er jeg på slidene. Skal vi snakke om tildelingskriterier. Så blir det en pause, og så fortsetter vi litt, tenker jeg. Så jeg da siste del skal snakke om evalueringsmodeller. Ja. Vær så god. Ja, det første vi kan si er jo egentlig, altså for å plassere temaet, tildelingskriterier og tildelingsevaluering er jo egentlig relevant i hele fasen, hele konkurransen fra begynnelse, planlegging, hva er det som er behovene, hva den skal legge vekt på, til gjennomføringen, hvordan skal en skrive, formulere ut tildelingskriteriet til evaluering. Og så er det jo en av de hovedpunktene som det kanskje klages mest på, og som skaper mest hodebry for både KOFA, for oppdragsgivere i forhold til klaging, og for domstolene, og for tilbydere, fordi det her en mener at det kanskje gjørs mest feil.
Og hvis den går til tildelingskriterier, så er jo utgangspunktet for tildelingskriterier, det er jo å definere hva er det den skal kjøpe, hva er det den har behov for, hva er det den trenger. Måten den stiller det spørsmålet på, hva er behovet, og hvordan kan den sammenligne vurderingene, eller hvordan kan den sammenligne tilbudene, og hvordan kan den sammenligne vurderingene av tilbudene. Måten den stiller de spørsmålene på, måten den formulerer tildelingskriteriene på, det påvirker jo også svaret den får. Det er klart, hvis en velger å fokusere på ytelse, funksjonalitet, risiko, da er kanskje tyskernes Airbus-helikopter kanskje det er bedre. Hvis en velger å fokusere på pris, hvis en velger å fokusere på funksjonalitet, størrelse, lastekapasitet, så var kanskje italienernes helikopter bedre. Dette var jo politihelikopteranskaffelsen, hvor en endte opp med at italienske Leonardo vant. Men måten en formulerer spørsmål på, det påvirker jo hvilket svar en får, og det er viktig å ha tidlig bevissthet om det, selvfølgelig. Og så er jo utgangspunktet når en skal bruke tildelingskriterier, så er jo målet med dagens foredrag både å gi litt innhold i hva kan tildelingskriteriene være, hva er handlingsrommet, hvor stort spenn har en, og hva er liksom de typiske fallgruvene, hvordan unngår en at en kommer i en situasjon hvor det er vanskelig å sammenligne. Og så er dette et tema en kan snakke veldig mye om, og jeg skal forsøke å ikke bruke mer enn til klokka er 10, så vi må velge ut noen temaer. Tanken er i hvert fall at dere etter foredraget skal ha noen griller i hodet, noen ideer om hva som er farbar vei og hva som ikke er farbar vei, og få noen innspill. Og så er det jo sånn at tildelingskriteriene, målet med tildelingskriterier er jo å definere den hvite streken. Er det etter 100 meter, eller er det etter 10 000 meter? De fleste av oss kan springe 100 meter ganske fort, og så er det ikke så veldig mange som kan springe 100 meter like fort som Ingebrigtsen-brødrene. Så det er jo ganske avgjørende for hvem som kommer til å vinne. Og så er det egentlig tre spørsmål som man kan liksom huske på som viktige underspørsmål til tildelingskriteriene. Og det kan oppsummeres i tre bokstaver, SMR. Det ene er, kan det skilles? Er dette et egnet kriterium som kan skille tilbyderne? Ved å bruke dette, for eksempel funksjonalitet, eller ta et annet eksempel som er mye brukt, miljø. Er miljø egnet til å skille? Hvis en bare sier miljø, så er det kanskje vanskelig å skille, fordi miljø kan ha 100 forskjellige aspekter, så en må kanskje brekke det mer ned. Den andre bokstaven er M, måle. Er det mulig å måle? Så noen ting blir for diffuse. Hvis dere har lest stortingsmeldingen, så skriver jo utvalget litt om diffuse tildelingskriterier. Og de bruker eksempler blant annet fra miljø, hvor en må igjen ned i grøten og si litt mer om hva er viktig for å måle miljø. Er det svoveldioksidutslipp? Er det NOx-utslipp? Er det levetid? Er det gjenbruk? Er det at det er sirkulært? En må gå ned litt i detaljene. Så skille, måle, og det siste er R for relevans. Altså, er dette relevant? Og det skulle en egentlig tro var et ganske sånn opplagt spørsmål, at du definerer ikke tildelingskriterier som ikke er relevante. Men det er overraskende, egentlig en ganske hyppig problemstilling om dette tildelingskriteriet var tilstrekkelig relevant for denne konkurransen eller denne innkjøperen. Og så er det en ting som er greit å snakke om hvis en tenker seg hele prosessen fra begynnelse til slutt, så er det jo sånn at tidlig i prosessen, når en er på planleggingsstadiet, så har en jo en veldig høy, dette er jo et klassisk eksempel som vi kjenner fra liksom prosjektorganisering, og som vi kjenner også igjen fra hverdagsliv og alle mulige situasjoner. Altså det, for å ta et veldig enkelt eksempel, det er veldig lett å jobbe med grøten i begynnelsen hvis du ikke setter på for mye varme, men hvis du gjør det feil og kommer feil ut, og det brenner seg, så er det veldig tungt å jobbe med på slutten. Det er kanskje et dårlig eksempel, men i anskaffelsesaker så har du jo en stor påvirkningsmulighet i begynnelsen til lav kostnad. Det koster ikke så veldig mye å ha en åpen dialog, det koster ikke så veldig mye å ha markedsdialogmøter, det koster ikke så veldig mye å bruke en del ressurser på planleggingen, og der finne ut og ha en veldig god behovsverifikasjon, hva det egentlig jeg trenger.
det koster mer hvis en skal gjøre endringer senere i prosjektet. Har en allerede inngått kontrakt, så er det klart at en har et visst handlingsrom i anskaffelsesretten til å gjøre endringer. Det husker vi jo. Vesentlige endringer, ja, det kan en ikke gjøre, da må en kanskje ut på en ny anbudskonkurranse. Men ikke vesentlige endringer kan en gjøre. Men det er jo et ganske begrenset handlingsrom, og det reiser alltid en del kontraktsrettslige spørsmål, og det reiser behov for en dialog og det reiser med valgte leverandør, og det reiser behov for en vurdering av om dette er innenfor eller utenfor det lovlige handlingsrommet. I tillegg så kan en selvfølgelig velge å si opp, i noen tilfeller, si opp kontrakten og starte på ny, men det er jo en veldig kostbar vei, og vil jo muligens også bety at du må betale to tilbydere for den kontrakten. Så dette å være klar over tidlig i fasen, høy påvirkning til liten kostnad, senere i fasen, liten påvirkning til høy kostnad, og det er også viktig å ta med seg når en tenker tildelingskriterier. Og for så vidt når en tenker evalueringsmodeller, som Espen skal snakke om etterpå. Og så er det et viktig skille, en viktig nyanse, som vi kjenner fra før, som kan være greit å snakke om ganske tidlig, og det er dette skillet mellom tildelingskriterier som dekker minste behov, som en må ha, det bare må ha krav, altså helikopteret må ha vekt, må kunne løfte den og den vekta, må kunne løfte så og så mange antall personer, for det er funksjonene som dette skal fylle. Og så har en forhold som gjør at behovet dekkes bedre. Dette er forskjellen mellom minimumskriterier og tildelingskriterier. Og det er også forskjellen mellom kvalifikasjonskriterier, som husker. Er du kvalifisert til å være med? Og tildelingskriterier som skal skille tilbyderne. Hvem gjør det best? Og så er det noen ganger at dette spennet mellom minimum og vurderingskriterier kommer på spissen. Blant annet noen ganger så lurer en på, kan en ha en stille opp minimumskrav på noen av tildelingskriteriene for å gå videre til neste tildelingsvurdering? Konkret så har det vært en del saker om dette i praksis, blant annet en sak som jeg tenkte å bruke som eksempel. Det er en italiensk sak, Monte, som gjaldt kjøp av møbler og kontorrekvisitter, hvor en sa at hvis du skal gå videre til prisevalueringen og kvalitetsevalueringen, så må du oppfylle visse minstekrav. Så først så evaluerer vi tekniske kvaliteter, den tekniske fasen, og hvis du oppfyller det minstekriteriet, så går du videre til neste runde. Og så var spørsmålet, var det lov å ha en sånn sammenblanding, hvor en først har en minimumsvurdering, og så har en vurdering av hvor store er forskjellene på kvalitet og pris. Og da sier EU-domstolen at ja, dette er tillatt, men det er en viktig ting å merke seg når en leser det sitatet. Altså, it appears that a tender which does not reach such a threshold, dette er da thresholdet for å oppfylle de tekniske minstekravene, does not correspond in principle to the needs of the contracting authority. Og det er jo greit nok, behovet begrunnet. Så hvis du har et behov, du trenger at dette helikopteret tar 6 personer og løfter 5 tonn, ja, da må det behovet dekkes uansett. Men så kommer det sentrale, must not be taken into account for the determination for the most economically tender. Det som er poenget her er kommunikasjon. Så lenge det var tydelig kommunisert at det var et minimumskriterium først, og at det var en evaluering etterpå, så var det greit å todele tildelingsevalueringen på denne måten. Men kommunikasjon er et nøkkelord her. Så det er bare viktig å huske denne forskjellen mellom det som er minimum, det som er absolutt, og det som er evalueringsgjenstanden, det som en kan skille på. Og så er det jo også viktig å huske, når en bruker tildelingskriteriene, utgangspunktet, så er det jo viktig å bruke sammenligningskriterier, sammenligningsstørrelser som er mulig å sammenligne. Vi husker dette SMR, ikke sant? At det er mulig å skille, mulig å måle, og relevant å måle. Og det gjør seg også gjeldende, og det er det som på en måte blir definerende for om dette skal være et kvalifikasjonskriterium, eller et tildelingskriterium, om det skal være et minimumskriterium, eller om det er noe som skal evalueres fullt ut. Og så for å ta et steg tilbake og bare se litt på regelverket, så er det ganske nyttig når en snakker om tildeling å bare lese denne bestemmelsen. Paragraf 18.1, det er over EØS-terskelverdiene, så altså hvis du kjøper
varer og tjenester over 3,1 millioner. Over 1,3 millioner, unnskyld. Eller hvis du kjøper fra kommuner over 2 millioner. Over EØS-terskelverdiene, og da er du i 18 igjen. Og så står det ganske mye det samme i 8-11, bare litt enklere og litt kortere. Men utgangspunktet, hvis en leser den bestemmelsen, ja, hva er det som er minstekravene til tildelingskriteriene? Hva er det du må ha? Jo, du må ha objektive kriterier. Det går jo litt tilbake til den saken som Espen nevnte, kameraderi. Så du må ha noe som er objektivt, noe som er håndfast, en størrelse som er utenfor din egen subjektive vurdering. Det er det første. Det andre er at du må ha tilknytning til det du skal kjøpe. Det var litt det vi snakket om. Noen ganger, altså relevans. Det må være relevant for det behovet som begrunner innkjøpet. Og så er det også krav til at du må angi vekt. Og det har vært et spørsmål som har vært mye opp i praksis. Hvordan skal du angi vektingen til tildelingskriteriet? Og utgangspunktet der har vært for det første at du må angi prioriteringen, sånn at det må være mulig å se hvilket kriterium som veier mest. Og så har han noen ganger ønsken på en måte å ha en fleksibilitet. En ønsker å si at pris skal vektes kanskje 30-40, men en vet ikke akkurat om det nå skal være 30 eller om det skal være 40. En sånn intervallbruk er i utgangspunktet OK, men det en må sikre seg, det er at intervallbruken ikke forstyrre rangeringen, altså prioriteringen. Du må vise hva som er viktigst. Er det pris som er viktigst? Eller er det kvalitet som er viktigst? Eller er det funksjonalitet som er viktigst? Eller er det service? Det må du vise. Så du kan godt si 30-40, 40-50, men du kan ikke bruke kriterier, du kan ikke si det på en måte som pris 30-60%, kvalitet 40-70%. Da vil du jo egentlig kunne i tildelingsevalueringen bestemme senere hva som er viktigst. Ble det 40 og ble det 60, eller ble det 50 og ble det 50? Så du må alltid angi det spennet som du bruker. Du må alltid gjøre det mulig å si hva er viktigst og hva er nest viktigst. Og så er det et annet spørsmål som har alltid kommet opp en del i praksis der, og det er jo, ok, du kan bruke et intervall, 5-10%, eller 10-15, eller 20-30%, hvor stort kan det intervallet være? Hvor stort spenn kan du ha? Så noen ganger så er det jo, i hvert fall i teknisk kompliserte anskaffelser, eller hvis en har forsvarsanskaffelser, så kan det være at ting endrer seg mye underveis. Så det kan være at en ønsker å kjøpe seg en fleksibilitet. I dag så er på en måte hullevarer tilgjengelig. Pris kan være ganske viktig hvis en evaluerer i dag. Men det pågår veldig mye utvikling, så egentlig så ønsker en kanskje å legge mindre vekt på pris etter hvert som hvis denne anskaffelsen tar veldig lang tid, for da kommer det nye produkter på markedet, og da blir kanskje pris, selv om hullevaren i går var veldig billig, så er ikke det så veldig relevant når en har et jagerfly i morgen som gjør noe helt annet. Og da er det, dette et veldig langt sitat, men det er en interessant sak fra KOFA på dette, hvor en hadde intervaller som lå på delvis på 10% og delvis på 20%. Så har det jo tradisjonelt så har han tenkt at spenn på 5-10%, det vil normalt være OK. Her så kom likevel spørsmålet opp om 10% i dette tilfellet her var OK. Og om 20% på service, eller på et annet kriterium, produkt, var også OK. Det som er viktig å merke seg, og grunnen til at jeg tok med hele dette sitatet, er at det er fem elementer som er uthevet, som en kan merke seg her. Det første er at det var konkretisert, Det første elementet er at det ikke var begrunnet hvorfor. Altså oppdragsgiver, som dere ser øverst, han hadde ikke begrunnet hvorfor det var behov for å angi så store vektingsintervaller. Hadde oppdragsgiver angitt behovet, så hadde han kjøpt seg et større fleksibilitet. Det husker vi nevnte det innledningsvis, kommunikasjon. Jo mer du kommuniserer, jo tidligere du kommuniserer, og jo tydeligere du kommuniserer, jo større handlingsrom har du. Det er det første som er verdt å merke seg. Og så klarte en likevel å komme gjennom denne testen uten at en hadde angitt begrunnet hvorfor. Det andre som er verdt å merke seg, og det er viktig, konkretiserte undermomenter. Det som oppdragsgiver hadde gjort her, var ikke bare å vise og lage tildelingskriteriene.
Men han hadde også laget underkriteriene, og han hadde synliggjort underkriteriene til oppdragsgiverne. Ved å synliggjøre underkriteriene så blir det mer transparent hva som faktisk ligger i de ulike spennene, og hva som legges vekt på. Og da har du igjen større fleksibilitet, større handlingsrom til å ha et større intervall. Og så er det det tredje, og det er prioritetsrekkefølge. Det var det vi snakket om, ikke sant? 30-60, 40-70. Du kan ikke ha så store spenn at du vet ikke om pris eller kvalitet er det viktigste. Rangeringen må ligge fast. Og så er det dette, det neste, virka inn på utformingen av tilbudet. Det er på en måte den sentrale testen. Det at du har dette spennet, og at det spennet er relativt stort, er det så stort at det har virket inn på utformingen av tilbudet. I dette tilfellet her, så var det så forutberegnelig, og det var så god kommunikasjon om hva som faktisk skulle evalueres, at det var ikke sånn at det spennet ødela gjennomsiktigheten og egentlig forstyrret konkurransen mellom tilbudene. Så det ble akseptert, men da kan en merke seg da, at hvis en begynner å nærme seg på en måte 20%-grensen, så begynner det å nærme seg et tak for hva som normalt er lovlig intervall eller lovlig utslag på tildelingskriteriene. Og så er jo et neste spørsmål presisjonsnivået. Kriteriene skal være utformet slik at det er mulig for enhver påpasselig, rimelig opplyst tilbyder å fortolke det på samme måte. Det er jo litt sånn Erasmus Montanus-språk. Er du en rimelig opplyst, normalt påpasselig person? Skjønner du dette på samme måte? Men det er testen. Og i den testen der, så er jo spørsmålet, skal det falle innenfor den hvite streken? Skal det falle innenfor courten? Eller skal ballen falle rett i bakhodet? Du må presisere tydelig hva er det som er helt konkret testen her. Og da er det to ting som gjerne er viktig å ta med seg. Det ene er bruk av markedsdialog og bruk av forhandlinger for å presisere tildelingskriteriene. Jeg tror det er et veldig stort handlingsrom for oppdragsgiver særlig til å bruke markedsdialog mye mer aktivt, til å komme lenger ned i forståelsen av tildelingskriteriet og presisere det mer enn det som noen ganger gjørs. Miljø er et godt eksempel. Hvis en skal kjøpe ferjetjenester, ja, det er greit å si at den mest miljøvennlige tilbyderen av ferjetjenester skal vinne, men hvis en har en markedsdialog og får vite at ok, nå finnes det biodieselferjer, det finnes hydrogenferjer, om noen år så finnes det elferjer som har det og det miljøavtrykket, ja, da vet en mye mer, ok, da skal jeg evaluere kvaliteten på ferjene. Og så vet en, ok, ja, ferjene stiller ulike krav til infrastruktur, infrastrukturen har også et miljøavtrykk, ja, ok, da tar jeg med det også. Og i forhandlingsmøter så er det et stort handlingsrom til å presisere det å for eksempel, det er jo ikke alltid at en viser underkriteriene som en har valgt, som en senere skal bruke, men det å i forhandlingene ta imot korreksjoner eller ta imot innspill, dersom det er utydeligheter, dersom underkriteriene eller dersom momenter i tildelingsvurderingen ikke passer, eller tilbyderne har vanskeligheter med å forstå det, det er viktig å tenke at en kan justere kurs, og at en kan kvalitetssikre at det er riktig. Det handler jo igjen om egentlig kommunikasjon. Det er jo god gammeldags kommunikasjonsstrategi, avsender og mottaker. En må høre det samme som blir sagt. Pondus har en fin illustrasjon av det, som dere kan lese selv. Det er jo ofte dette som er på hovedproblemet i offentlige anskaffelser. Gode intensjoner, men det kommer kanskje ikke fram. Tilbyder skjønner ikke helt hva oppdragsgiver mener. Oppdragsgiver går ut fra at tilbyder skjønner hva oppdragsgiver mener, og så sitter en 2 år senere i domstolen, og så hører en forklaringene, og så tenker en, ja, jeg hadde visst bare det, så hadde jeg kanskje gjort det på en litt annen måte. Noen praktiske tips. Det er jo for å kjøpe seg et handlingsrom, og for å unngå å havne i denne ponduskonflikten, så er det jo å benytte underkriterier. Det ser vi brukes oftere og oftere, det synliggjøres oftere og oftere, men jeg tror det å synliggjøre underkriteriene, det er på en måte en
kvalitetssikring, fordi hvis underkriteriene ikke passer, eller hvis underkriteriene ikke forstås av tilbyderne, så vil du få tilbakemelding på dem med en gang, i stedet for å holde underkriteriene til brystet, og først ta de fram senere når en gjennomgår evalueringen. Og så vil det jo være sånn at underkriteriene, da kommer jo de først ut egentlig når en får tildelingsmeddelelsen på et veldig sent stadium. Og så har en ikke muligheten til å egentlig korrigere det som kanskje kunne vært korrigert. Og så er det mange eksempler på, fra praksis hvor kommunikasjonen har gått galt, eller hvor en kanskje har ønsket å legge vekt på noe annet enn det som tilbyder oppfattet at en skulle legge vekt på. Et eksempel er denne saken 2007-2008, hvor en skulle kjøpe inn en sånn tegningskonvertering fra et verktøy til et annet, og hvor oppdragsgiver ønsket å, altså oppdragsgiver hadde definert et krav som het kvalitet, og da ønsker oppdragsgiver å legge vekt på fremtidig bruksutnyttelse. Men oppdragsgiver hadde beskrevet kvalitet på en måte som gjorde at det som en særlig skulle legge vekt på, det var organisasjon og CV og referanseprosjekter. Fremtidig bruksutnyttelse, kunne dette brukes like bra om 2 år? Det sto ingenting om det, og det var ikke kommunisert. Og da er utfordringen at ja, men det er jo ganske logisk at du skal legge vekt på om det kan brukes, eller hvor bra det kan brukes om 2 år. Det er ganske logisk at det skal være relevant, men det var ikke tydelig nok kommunisert. Og så hadde en ikke her angitt underkriterier, men hadde en gått enda et trinn videre, angitt underkriterier, eller hatt et dialogmøte, eller tatt opp i forhandlingene, hva ligger faktisk i kvalitet? Jo, jeg ønsker å evaluere både din erfaring, men jeg ønsker også å evaluere hvordan denne tegningskonverteringen kan brukes fram i tid, så hadde en kanskje unngått det problemet. Og så kan det være greit å repetere noen utgangspunkt. Det første er jo at tildelingskriterier, som dere vet, kanskje endres, så bordet fanger. Det er jo viktig og ganske selvforklarende regel. Det er det som tilbyderne har innrettet seg etter, og som de har utformet tilbudet etter. Og så er et annet prinsipp også ganske grunnleggende og ganske enkelt. Alle tildelingskriterier skal evalueres. I utgangspunktet så skulle en ikke tro at dette var et praktisk problem, men her er det egentlig veldig mange av klagesakene som, det er veldig mange av klagesakene som dreier seg om nettopp dette. Har du evaluert alt du skulle evaluere? Har du lagt vekt på alle forskjellene som er relevant for under de tildelingskriteriene? Har du latt være å evaluere relevante forskjeller som naturlig sortere inn under tildelingskriteriene. Det å evaluere alt tider du skal evaluere, og ikke evaluere det som ligger utenfor, det er en hovedutfordring i anskaffelsesretten. Passende maksimalt utslag, det var jo denne saken vi så på. Altså 10-20%, da ligger du på en måte i grenseland. Men du kan kjøpe deg et handlingsrom ved å være tydelig i kommunikasjonen, ved å bruke underkriterier, og ved å bokse inn vurderingen. Og så bredt innkjøpsfaglig skjønn, det skal Espen snakke mer om etterpå. Det er jo som i andre faser av evalueringsvurderingene, så har du et bredt skjønn når du velger tildelingskriterier. Det er også rimelig opplagt. Det er behovet som begrunner, og du står ganske fritt. Så lenge du har, ikke har bundet deg, så lenge ikke bordet har fanget. Og så husker vi at det må kunne brukes til å finne relevante forskjeller. Det var dette SMR-prinsippet, ikke sant? Du skal kunne skille, du skal kunne måles, dokumenteres, og du skal være relevant. Og så er det viktig hele tiden å minne om at de grunnleggende kravene gjelder. Det er også her egentlig veldig mange av problemstillingene ligger. Dette tildelingskriteriet her er det i samsvar med likebehandlingsprinsippet. Gir det like muligheter. Det er klart at hvis du velger en teknisk løsning som kun én tilbyder har, så kan det være kameraderi fordi du ønsker den tilbyderen. Og du spisser konkurransegrunnlaget akkurat til den tilbyderen. Det kan også være et utslag av at dette er ditt behov, og det finnes i dag ingen som kan dekke det behovet, bortsett fra den ene tilbyderen. Da er jo spørsmålet, skal en bruke andre løsninger, innovativt partnerskap, skal en legge til rette for en konkurranse om å utvikle løsningen før en faktisk har konkurranse om å kjøpe løsningen. Da må en kanskje tenke litt annerledes hvis en skal sikre tilstrekkelig konkurranse, som normalt vil være i
tråd med oppdragsgivers interesse. Det sier jo stortingsmeldingen litt om og hvordan en kan jobbe med markedet for å lage nok konkurranse. Og så skal jo selvfølgelig kriteriene fremgå av kunngjøring av konkurransegrunnlag, igjen også ganske opplagt. Og så husker vi at tildelingskriterier må fremgå, underkriterier må ikke fremgå, men en kan kjøpe seg et større handlingsrom, større fleksibilitet på en del ting, dersom en velger å vise underkriteriene. Og så er det en problemstilling som har vært en gjenganger når man snakker om tildelingskriterier. Og det er jo behovet, muligheten for å endre kurs underveis. For å presisere underkriterier, eller for å presisere hva som ligger i tildelingsevalueringen. Og da kan det være greit å lese dette sitatet her. Det på en måte oppsummerer jo utgangspunktet for hvilken mulighet har du til å endre kurs underveis. Sånn, oppdragsgiver har et innkjøpsfaglig skjønn ved evalueringen, samtidig som dette skjønnet er underlagt visse rettslige begrensninger. Greit. Og så viser de til disse ATI-avgjørelsene, som kanskje sikkert ringer en bjelle hos veldig mange. ATI-testen, som sikkert veldig mange har jobbet med. Og så sier de at i tråd med tidligere praksis, så legger nemnda til grunn at avgjørelsene gir uttrykk for et generelt prinsipp om at oppdragsgiver ikke kan konkretisere tildelingskriteriene på en måte som, om det hadde vært kjent på forhånd, ville ha virket inn på hvordan du innga tilbud. Hadde det vært kjent på forhånd, ville det da virket inn på hvordan du utformet tilbud. Det er testen. Og så høres jo det tilforlatelig ut, men når man ser på i praksis hvordan man skal anvende den testen, så er det ofte ganske vanskelig. Dette er et eksempel hvor en skulle kjøpe inn rådgivningstjenester. Og det er jo en utfordring som ofte ser som rådgiver. Hvordan skal du liksom vekte kompetanse i det teamet som tilbys? Her så var det sånn at du kunne tilby seniorressurser, og du kunne tilby juniorressurser. Og så har du en prisinnvirkning. Junior er billigere enn senior. Senior har jobbet lengre, har litt mer erfaring enn junior. Hvordan skal du spekke liksom teamet som du leverer? Og da spurte tilbyder, ja, hvis du bare ser på kvalitet, så vil det jo være lurt å tilby senior. Hvis du ser mest på pris, så vil det være lurt å tilby junior. Men hvordan vil dette evalueres? For det spiller jo litt inn på hvordan jeg kommer ut. Er det kvalitet? Er det pris? Og hvordan vil dere se på det? Vil dere evaluere senior mot senior, junior mot junior? Eller vil dere gjøre det på en annen måte? Og da hadde oppdragsgiver foretatt en gjennomsnittsberegning. Og da er det jo klart at hvis du foretar en gjennomsnittsberegning, så hadde det vært en fordel å tilby flere seniorressurser. Og spørsmålet var om det var lovlig, om det var en endring utenom det som var kommunisert tidligere. Og da sier KOFA at i den foreliggende saken, så fremgikk det ikke av omtalen av tildelingskriterier hvordan en skulle bedømme kompetanse. Nemlig kan man ikke si at andre deler av konkurransegrunnlaget gir noe avgjørende bidrag til løsningen av spørsmålet. Eller at det ville være naturlig å gå ut fra at det ene alternativet uten videre ville være å foretrekke. Altså, ville det vurderes på et gjennomsnitt, eller ville det vurderes en mot en? I den saken der så var det ikke påregnelig. Det var ikke kommunisert godt nok, det var ikke kommunisert tydelig nok. Her var det ulike måter å evaluere på som ville slått ulikt ut. Og som åpenbart hadde det vært en del av den opprinnelige konkurransen, hadde påvirket hvordan du satte sammen teamet. Og så har han et annet tilfelle som gikk litt andre veien. Det var auksjonering av bruktbiler. Og der var klagerne litt usikre på hvilke underliggende priser som en kunne legge til grunn. Altså hvilken salgspris kunne en legge til grunn at en ville få når en skulle gjennomføre denne auksjonsprisen. Igjen et spørsmål om påregnelighet og hva tilbyderne kunne regne med. Og så sier KOFA da, i dette tilfellet her, så sier de at jo, vi husker senior og junior, det var vanskelig. Du måtte på en måte velge hvem du skulle tilby flest av. I dette tilbudet her så peker den på tilbyderne og sier ja, men dere er i bilmarkedet. Så lenge dere vet at det skal være en auksjonsmodell, at du skal selge biler i denne auksjonsmodellen, og du vet hvilke typer
biler, du vet noe om antall, så kan du beregne deg fram til deg selv. Så det igjen, det var kommunisert nok, og så kumulerer den egentlig den kunnskapen som tilbyder har fra før. Du er i bransjen, du må kjenne biler, du må vite omtrent hvor mye en brukt bil kan gå for, med den kunnskapen og den kommunikasjonen som lå i anbudet, antall, varighet og så videre. Så i dette tilfellet her så passerte det testen. Men A10-testen, hadde det vært en del av den opprinnelige konkurransen, ville det påvirke tilbudsutformingen. Det er en viktig test å ta med seg når man ser hvor mye handlingsrom har en til å endre kurs underveis. Ja. Og så er det viktig, som vi husker, skille, måle og være relevant. Det er viktig at dette er sammenlignbare størrelser, at du kan holde det opp mot hverandre. At du tenker gjennom hvordan du skal klare å evaluere det, at du er presis nok når du angir det. Det kan gjøres på ulike måter. Jeg skal komme litt tilbake igjen til litt sånn forskjellige skjemaer for å skille og gå litt mer inn i detaljene. Men først bare litt om kvantitative kriterier. En av, i hvert fall fra et leverandørståsted, en av liksom hovedutfordringene eller en ting som jeg snakker mye om med leverandører, det er forholdet mellom pris og kvalitet. Er pris, altså er mest vekt på pris, gir mest vekt på pris, alltid det billigste tilbudet? Et åpent spørsmål. Det andre er, ved å legge for lite vekt på kvalitet, tillater en egentlig mer useriøse tilbydere, og hindrer en egentlig innovasjon eller utvikling av kvalitet, miljø, nye løsninger. Det er på en måte en vanskelig balansegang. Offentlige innkjøpere måles mye på kvantitet, fordi det er det letteste å måle. Samtidig så fra et leverandørperspektiv, dersom man legger for lite vekt på kvalitet på de myke kriteriene, de kvalitative kriteriene, så er det vanskelig å gå i forkant på miljø, det er vanskelig å gå i forkant på FoU, på utvikling, og det er vanskelig å investere mye penger, fordi du måles på volym, du måles på margin hele tiden. Og det også sier for så vidt utvalget i den nye stortingsmeldingen noe om. Så når man skal bytte ut påskekrimmen i år med stortingsmeldingen, så kan det være nyttig. Så er det interessant å lese hva de sier om det. Og så kan en jo spørre, og det er også et spørsmål som har vært til diskusjon noen ganger, kan en sette en prislapp på kvalitetspoeng? Det har det jo vært noen saker på som har på en måte satt det på spissen, og det skal Espen snakke litt om når han snakker om evalueringsmodeller. Er det mulig å kvantifisere det kvalitative? Da, før vi går inn og ser litt på enkelte modeller, så bare minner om på en måte de skjønnsmessige vurderingene. Du har et veldig stort handlingsrom, men du må respektere yttergrensene for skjønnet. Dette er det som en jobber mest med i domstolene og i KOFA-klagesakene. Har en vært innenfor eller utenfor skjønnet. Og så husker en at det er fire grunnleggende prinsipper i loven som en må holde seg innenfor. Likebehandling, forretningsmessighet, etterprøvbarhet, altså det å dokumentere hele tiden, ha notoritet på det du gjør, og forretningsmessighet. Og så i tillegg så husker en at domstolene har utviklet noen tilleggsprinsipper. Det må være saklig, måten du stiller opp tildelingskriteriene, og måten du bruker dem på. Det må være saklig, og det må ikke være vilkårlig. Dette med vilkårlighet, det som er viktig å ta med seg, er jo at du vurderer alt du sier du skal vurdere, og du vurderer kun det du sier du skal vurdere. Ofte så har tilbyder og oppdragsgiver litt ulik oppfatning om en har gjort nettopp det. Tilbyder oppfatter at, jo, men jeg er jo veldig god på miljø. Jeg er jo veldig god på sirkulær økonomi. Jeg har jo implementert veldig mye. Ja, de andre har også miljøsertifisering, men jeg har faktisk gjort veldig mye i min organisasjon. Det ser ikke ut som oppdragsgiver har lagt noe særlig vekt på det. Og så kan jeg noen ganger få inntrykk av, og det er også en gjenganger, oppdragsgiver har lagt veldig mye vekt på funksjonalitet, men funksjonalitet på et område som for meg ikke var så viktig. Jeg trodde ikke dette var så veldig viktig. Så det å vurdere alt en har sagt en skal vurdere, og vurdere kun det du har sagt du vurderer, det er hovedprinsippet, og så oppstår det en rekke spørsmål. Var dette å forvente? Var det det som var å forvente at skulle bli evaluert?
Og så er det et neste poeng er jo dokumentasjon. Vi snakker om etterprøvbarhet, det er et av de grunnleggende prinsippene som man må ta med seg. Det som man ofte ser, i hvert fall i litt større konkurranser, er jo, som man også kan skjønne, at oppdragsgiveren naturlig nok har behov for arbeidsro, og har behov for at en del interne dokumenter ikke nødvendigvis inngår i anskaffelsesprotokollen eller deles med tilbyderne. Dette er ting, sensitive vurderinger som kanskje skal brukes til senere, og de gir uttrykk for interne prosesser som ikke skal deles uten videre. Og så husker en fra innsynsregelverket at en normalt ikke har innsyn i interne dokumenter. Og det vil si at anskaffelsesprotokollen, ja, den er offentlig. Den kan tilbyderne kreve innsyn i, mens interne evalueringsmatriser kan de ikke kreve innsyn i. Og så er et hjertesukk noen ganger det at ja, selv om du har denne begrensningen på at du kan holde interne dokumenter for deg selv, i hvert fall inntil saken eventuelt havner i retten, hvor du har større grad av innsyn, likevel så ser en et ganske stort innslag av muntlighet i en del tilbudskonkurranser. Og muntlighet kan være nødvendig, det kan være veldig nyttig å ha evalueringsmøter og ikke ha skriftlig eller ikke bruke skriftsform på alt. Men det å nedtegne hovedpunktene som man har blitt enige om i de diskusjonene er ganske viktig. Og det er et hjertesukk som man ser i noen tilfeller, at den har hatt for liten notoritet om hva som faktisk har vært utslagsgivende. Og det går jo litt tilbake igjen til det. Har du vurdert alt du sa du skulle vurdere, og har du vurdert kun det du sa du skulle vurdere? Så er jo litt sånn summeoppgave, det er jo hvis en skal skaffe et integrert laboratorieutstyr. Hvilke tildelingskriterier er det som er aktuelle, og hvilke tanker gjør en seg om sonderingen mellom hva som er minimum og hva som er tildeling? Jeg tror det er vanskelig å svare sånn generelt på, for det kommer veldig an på hva som skal anskaffe selvfølgelig. Men det som går an å si, det er en del sånn generelle prinsipper, eller det går an å ha en del diskusjon om hva som er gode måter å gjøre ting på. Og her finnes det ingen fasit. Her kan ting gjøres på veldig mange forskjellige måter. Og dette er bare noe sånn plukk fra her og der. Men hvis en har en teknisk løsning er et av tildelingskriteriene som en har satt opp. Ja, så er det jo viktig, for det første av alt, det som står helt øverst, absolutte krav, ikke inkludert i evalueringen. Det husker vi jo, det er jo absolutte krav eller minimumskrav, det er jo binært. Enten så oppfyller du terskelen, eller så gjør du det ikke. Og da kan du ikke evaluere det. Og så er det jo viktig å ha en systematisk tilnærming. Jeg tenker på en måte et godt generelt utgangspunkt, at du plasserer de ulike vurderingene der de hører hjemme, under riktig fane, og at du ikke blander. Det som er viktig her er jo selvfølgelig å unngå dobbelt evaluering, og det er også viktig at du sikrer at alt du sier du skal evaluere, faktisk blir evaluert. Og så har en jo ofte spørsmålet, skal en bruke en litt sånn holistisk samlet tilnærming og gi én karakter på veldig mye, en sånn samlekarakter, eller skal en gå inn og gi karakter på hvert enkelt underkriterium? Det er sikkert mange som har meninger her, det finnes jo ikke noe fasitsvar på det, men det er viktig å ha en bevissthet og tenke på det før en lager modellen. Og så er det en annen ting som også er viktig å tenke på, som i hvert fall etter vår oppfatning ofte er et problemstilling som oppstår senere. Har du rangert viktigheten av disse kravene? Hvis du bare har en felles tilnærming hvor alle kriteriene vektes likt, du har 10 underkriterier til teknisk funksjonalitet eller teknisk løsning, alle de 10 underkriteriene teller 10%. Er det egentlig et riktig utslag av hva som er viktigst for deg? Eller er det sånn at 2 av disse underkriteriene er vesentlig mye viktigere enn de andre 8? Det er i hvert fall viktig å tenke over. Noen anskaffelser av kontormøbler eller anskaffelser av hullevarer, så vil det kanskje være på en måte 10 ting som er viktige, og ingen ting som skiller seg ut mer enn det andre. Skal en anskaffe jagerfly, så er det kanskje noen ting som er mer essensielt enn andre ting. Eller skal en anskaffe ambulansehelikoptere eller forsvarshelikoptere. Tilgjengelighet eller oppetid er jo klart at det er ganske mye viktigere kanskje enn for eksempel miljøavtrykk, selv om det også er viktig.
pris levetidskostnad. Der er jo alltid spørsmål om en skal, hvordan en skal bruke store variasjoner i kostnader. Skal en liksom standardisere en del kostnader? Er det mulig å si noe om, eller har en noen modeller fra før som en kan bruke for å plassere kostnadene, sånn at en ikke får for store spenn, eller sånn at en i hvert fall får en oppfatning om hva som er standardkostnader? Og så en ting som en ofte, som en ofte ser, det er jo dette med teknisk grensesnitt, eller forskjeller. Altså noen ganger så varierer jo funksjonaliteten veldig mye, og grensesnittene varierer veldig mye, særlig hvis du skal levere løsninger til et strømnett, for eksempel, så kan en gjøre det på veldig mange forskjellige måter. Og da er litt sånn spørsmål, prisen egentlig det samme? Altså er det egentlig samme, er det epler og epler som en evaluerer her? Og da må en kanskje finne en eller annen god løsning for å evaluere epler mot epler, og da kan jo en løsning være å si, vet du hva, dette er basisfunksjonaliteten, dette er det jeg skal evaluere, og så trekker jeg ut en del elementer som ikke er så relevant for å evaluere her, og så setter jeg en pris på det som er basisfunksjonaliteten. Det er i hvert fall en problemstilling som ofte oppstår i veldig teknisk anskaffelser. Forståelse og gjennomføring, det er jo den samme problemstillingen som vi snakker om i forhold til teknisk løsning. Er det noe som er viktigere enn andre ting, så bør en kanskje også vise det i vektingen av underkriteriene. Og så er jo spørsmålet hvordan en skal gjennomføre selve evalueringsprosessen. Skal en ha møter? Hvor mange skal en være involvert? Skal en sette det ut til en teknisk organisasjon? Eller er det en anskaffer som er prosjektleder som skal holde i det? Det er på en måte en sånn praktiske spørsmål. Men det som er jo et ofte grunnleggende eller bra prinsipp å følge, er jo at minst to personer skal evaluere det sammen. Og det tror jeg er på en måte et ganske basalt utgangspunkt som de fleste følger. Og så har en spørsmålet, skal en evaluere helt åpent? Altså bare sette et poeng utifra hva en tror er, eller hva en føler er best? Eller skal en ha en normert tilnærming, hvor en sier at hvis du har de fire elementene, så får du 10 poeng. Har du de tre elementene, så får du 8 poeng. Har du de to elementene, så får du 6 poeng. Det er jo, det finnes heller ikke noe fasitsvar på det, men det er en viktig ting å tenke over. Når en går tilbake igjen og tenker, har jeg evaluert alt jeg skal evaluere? Har jeg evaluert kun det jeg skal evaluere? Og kan dette måles, så måles det på beste måte. Så det er jo et spørsmål hele tiden om hva er behovet, og hva er den beste måten å måle det på. Og så er jo det viktige i evalueringen, det er ganske grunnleggende tingene, at du må ha en god mapping av hva som er styrker og svakheter, og her tror jeg jo tydeligere du er, og jo mer notoritet og etterprøvbarhet du har på det, jo enklere er det å forsvare det i ettertid. Dette handler om detaljering, og jeg tror også at jo tydeligere underkriterier du har, og jo tydeligere underunderkriterier du har, jo enklere er det å forsvare denne evalueringen i ettertid. Og så finnes det finnes mange forskjellige måter å gjøre dette på, og der er det ikke noen fasit, men det viktige er at en stiller de riktige spørsmålene, at en tenker litt igjennom at måten en velger, karaktermodellen en velger, påvirker hvem som kan vinne, og hva som blir viktigst. Da tror jeg det var veldig mye litt sånn forskjellig spredt om tildelingskriterier. Er det noen spørsmål eller noe som dere tenker vi burde snakke om, som vi ikke har snakket om, når det gjelder tildelingskriterier? Nei. Da går vi over til et minst like vanskelig tema, evalueringsmodeller. Først det. Vi tar et pause, så bare et kort kommentar. Du nevnte dette med går det bra med mikrofonen, Avak? Ja, du nevnte dette med om det er påregnelig. Ja, og der er det jo veldig ofte at man bruker spørsmål- og svarrunden til å utfordre oppdragsgiver. Ja, nettopp så har man som et utgangspunkt tenkt at man får et ganske bredt innkjøpsfaglig skjønn, og så blir det på mange måter opp til
enten innkjøper selv ved å svare, eller la være å svare på å utfordre det handlingsrommet. Men som vi skal se etterpå også, man må ha et bevisst forhold til det, og være godt forberedt når man går inn I de møtene, og være oppmerksom på at det faktisk en mulighet. Og det I hvert fall en sånn poeng som jeg synes viktig å få med seg herfra. For hvis det påregnelig, ja vel, da bør dere jo kanskje, hvis dere normalt oppegående mennesker som det heter I anskaffelsesretten, og det de fleste her, ja da har det litt sånn betydning for hva oppdragsgiver forpliktet til å svare eller ikke. Men hvis dere mener at det usikkert hvordan dette skal vektes, bruk muligheten å spørre I hvert fall. Mm. Det viktig. Spør mer. Det ofte et godt tips. Yes. Her noen kommentarer fra første benk. Vilde, ser du hva kommet? Ingen kommentar. Ja. Ja. Du gjør man med CV-er og sånne ting, og dette ofte tiden, litt langt frem I tid. Ja. Og da skriver man forpliktelseserklæring, og så endrer jeg ofte bildet seg. Men man har jo det står seg spist, man har forpliktet seg, og så skjer det saker og ting. Og så liksom kommer jo, enten begynner man, så taper man. Det kan gå begge veier, men det skaper ofte litt, det skaper utfordringer. Å binde opp personell med spesifikke CV-er langt frem I tid. Fordi at ting har en tendens til å falle opp på hverandre. Konkurranse blir forsinket, oppdrag blir forsinket. Jeg tror ikke det finnes noen enkel løsning, men det jo... Bare ta det som det kommer. Ja, ta det som det kommer. Nei, det jo mange tilnærmere til det. Det ene jo å definere, det du snakker om, minimumskrav og vurderingskrav, og definere noen minimum, I stedet for å fokusere så mye på... Jo tydeligere minimum man kan definere, jo enklere det å si at ja, men du må I hvert fall ha en organisasjon som oppfyller disse kravene her. Over det så det mer varierende. Da kjøper du deg fleksibilitet, fordi du kan gjøre en del endringer. Det ganske mange som kan oppfylle de minimumskriteriene, I stedet for å ha låst at du evaluert to personer, og de var akkurat de personene, og akkurat den kompetansen. Det det ene jeg tenker på, men det andre jo at du har jo selvfølgelig et visst mulighetsrom til å bytte ut, men da får du heldig denne problemstillingen. Dette en vesentlig endring, og det egentlig en annen organisasjon som du leverer I kontrakten enn som du tilbøtte I konkurransen? Og det der kontrakten som ja. Du har signert. For du vinner jo ofte med seniorer. Ja. Det jo de som ofte på andre prosjekter igjen, sant? Ja. Nei, det jo definitivt ikke noe sånn her enkel fasit. Altså rådet til oppdragsgiveren I salen da, det kanskje ikke det litt godt her da. Det jo rett og slett å sette I kontrakten at dette type personell som skal benyttes på oppdraget. Og at I den grad det skal byttes ut, ja vel, så skal det være et samtykke, og samtykke kan ikke nektes uten saklig grunn. Og hvis det for eksempel HMS-lederen, og det går opp skogen med alt av rapportering, og du bytter ut vedkommende, så det kanskje greit. Men hvis den helt essensiell og nesten ikke til stede, så kan det være en saklig grunn for at han faktisk ikke skal byttes ut på dette prosjektet, og det være kanskje også et vesentlig kontraktsbrudd, og kontrakten kanskje må heves. Det på mange måter oppdragsgiveren I salen, men det handler her om å svare opp oppgaven egentlig, både på kvalifikasjon, på tildeling, og ikke minst også åpne kontrakten underveis da. Det noe helt konkret å spørre, som smister ikke om at du sitter med denne krisen. Når den kontrakten er signert, og man kommet I posisjon, så gir det seg muligheter også. Altså, det også muligheter etterkant for til dialog og finne løsninger. Ja. Men det liksom på I anbudet når man sitter og skriver, så det noen utfordringer. Mm. Vi kan ta litt pausen. Er det noen flere spørsmål? Kommentarer? Vi har altså tildelingskriterier I materielle kravene, og noen praktiske tips fra Advert. Og det på mange måter noe av det viktigste å ta med seg, å forstå hva du faktisk skal levere på. Det på mange måter løsningspersonen, og så det åpenbart at dette konkurranseparametre. Hvem av tilbyderne det beste tilbyder, og det måles opp imot hverandre. Og da må man basically forstå spillereglene. Så enkelt det og så vanskelig. Da vi før pause.
snakket om evaluerings, holdt jeg på å si modeller, men vi snakket om tildelingskriterier. Nå skal vi snakke om modellene som ligger da, på mange måter blir neste steg. Og hva er egentlig en evalueringsmodell? Det kan være greit å merke seg først. Her er det jo slik at vi har ofte en salig blanding av tildelingskriterier. Tildelingskriterier, det skiller man gjerne inn i såkalte kvalitative, som er skjønnsmessig, og kvantitative, som er på mange måter tallstørrelser. Dette skal blandes sammen, og så skal det bli gjerne en poengsum. Og så skal man kåre en vinner og se på de forbigåtte leverandørene. Og så er det slik at total poengsum er avhengig av poeng under hvert kriterie og vekting. Dette er på mange måter selvfølgelighetene. Et helt enkelt eksempel er der. Men KOFA sa i 2016 179 NAV tiltak Rogaland. Og dette er ganske viktig å merke seg, både for leverandøren i salen, men ikke minst også for oppdragsgiverne. For sånn som Svein Terje og jeg viste helt innledningsvis, anskaffelsens ulike faser, og hvor tildelingsevalueringen hadde betydning. Da snakket vi om både forberedelsen, ved tilbudsinngivelse, og også åpenbart ved evalueringen. Og valget av evalueringsmetode kan få stor innvirkning, sier KOFA, på utfall av konkurransen. Og oppdragsgiver skal ha et visst bevisst forhold til valg av metode. Dette innebærer at oppdragsgiver som et minimum man har gjort en overordnet vurdering av konsekvenser ved bruk av de ulike metoder, og en vurdering av om den metoden som benyttes er egnet. I denne vurderingen må oppdragsgiver ha tatt i betraktning de utslagene den valgte metoden får for beregningen av tilbudets poenguttelling på kriteriene. Så valg av modell, det har betydning for resultat ved ellers like inputfaktorer. Og derfor skjønner det, og ganske greit også, at man kan ikke skifte modell underveis etter man har åpnet tilbudene. Det kommer vi tilbake til. Dette er verdt å merke seg allerede. Det er fire hovedmodeller som vi skiller mellom. For det første er på mange måter det enkleste. Det er altså dette med lavest pris eller lavest kostnad, hvor du har en helt ren priskonkurranse. Type en totalkostnad, en timepris, eller hva det nå skal være, hvor det ikke er noen kvalitative elementer igjen. Vi får på ganske ofte spørsmål fra oppdragsgivere om å tilby en pris basert på et gitt mandat. Og de forutsetter når det er gått til oss og de andre de går til, at kvaliteten er god nok. Da blir det på basically en sånn, okay, hvem er det som gjør dette billigst da? Kan jo kalle det race to the bottom, men det er noe sånn det er. Alternativet er at det er, som Svein Terje nevnte, det er fastpris. Altså, vi har dette å bruke. Hvem er best? Da er det ikke noen kvantitative elementer oppi dette. Da er det kun kvalitative elementer. Og så har du det vi skal bruke litt tid på i dag. Det er de såkalte relative poengmodellene. Og der har vi ulike modeller. Vi har blant annet en lineær modell. Vi har en forholdsmessig modell. Vi har en hybrid mellom den forholdsmessige og den lineære. Og vi har også den poengdelingsmodeller. Vi skal inn i det, og vi har også en som Frida, du skal... Hva er det her? Nei, da får jeg ta selv. Hun sa hun skulle være der. Ikke siden noen. Så har vi også en såkalt intervallmodell. Den lineære modellen er på mange måter det man normalt bruker. Og her er det bare å stille spørsmål. Og dere må mer enn gjerne kommentere også hvis dere har behov for det. Men dette er på mange måter den enkleste modellen å anvende i sin pure form. Hvor det på mange måter er en lineær linje som vi skal se hvert øyeblikk. Mellom laveste, vi tar utgangspunkt da i laveste, som får da typisk 10 poeng, eller høyere, eller lavere, og så går det da ned mot
ned mot null poeng. Utfordringen med en sånn modell, det jo at det mer enn 100% avvik i pris, så får du minuspoeng. Og da skal du som oppdragsgiver tenke litt igjennom. Hvis du da ikke sier fra i forhold at det er en minim, at det er et, at du sier at det er en lineær modell, og du ikke kjenner markedet godt nok, så kan etter omstendighet enda på en måte avlyse konkurransen, fordi at du ikke har en egnet modell til å evaluere de innkommende tilbudene. Så har du en forholdsmessig modell. Det jo på mange måter en forholdsmessig modell. Der vil jo aldri, hva skal jeg si, der vil aldri du få minuspoeng. Det brukes også. Det en sånn her misoppfattelse at lineær modell det brukes utelukkende på de kvantitative størrelsene, mens den forholdsmessige modellen brukes utelukkende på den kvalitative størrelsen. Det ikke nødvendigvis riktig akkurat det, men her ser man jo at differansen i poeng den blir mindre jo høyere prisforskjellen er fra laveste pris. Her ser dere på mange måter utslaget. Her har vi altså en lineær versus en forholdsmessig modell, hvor da det vektet med 40%. Se vekk fra den stiplede linjen, men se bare på det som starter opp i titallet. Da ser den lineære modellen gå helt ned, mens den forholdsmessige den får en fin kurve på seg. Det innebærer selvfølgelig at den aldri går til null. Og så har du da selvfølgelig, dette er modellen, og så skal jo modellen også ha med seg vektingen. Og her er det eksempelet 40%. La oss si at dette er pris da, eller 40%. Så må du på mange måter dra dette ned til 4, eller til 40%, slik at kurven blir flatere. Hadde pristelt 80%, så hadde kurven vært ikke brattere enn 100, men brattere enn den er der på 40. Og det på mange måter sånn man fremstiller dette, og har gjort i all tid. Det jo egentlig ganske enkel matematikk dette. Og så innebærer det da at man legger inn de ulike tilbudene på denne skalaen. Ikke ta det til deg, men det var et spørsmål. Oi. Det var et spørsmål der. Ja. Ja. Jo, det kan man gjøre, men det er omstridt. Men vi har noe praksis på det. Jeg kommer tilbake til den praksisen. Det er også noe som på mange måter avhjelper dette. Men først, jeg lovte, en påskequiz. Kjenner disse gutta? Jeg må si jeg foretrykker Roald Øyen, men han holder ikke på med dette. Når det står her, nå skal vi ha en håndsopprekning. For hvert av tildelingskriteriene vil det bli gitt en karakter på skalaen 0-5. Den eller de tilbydere som har det beste tilbudet vil få karakteren 5. Øvrig tilbud vil få en prosentmessig trekk regnet fra det beste tilbudet. Er dette en lineær eller en forholdsmessig modell? Dere som oppdragsgivere, dere har skrevet dette konkurransegrunnlaget. Dere som leverandører, hvis dere ikke vet det, så må dere spørre. For Frida er ikke turt å være, vet du. Hun har fått spørsmål hvis ingen andre svarte. Ja, hva tror dere? Ja, ja. Men noen må jo ta first shot her. Nei, hva tror dere? Ja, ok. Hvor mange tror dette er en forholdsmessig modell? Det hjelper ikke å google KOFA nå, altså. Dette blir en ting, for du må jo spørre kunden må fortelle hva det er. Du sitter og skal levere tilbud. Du ser dette, du har ikke spurt. Nei, da spør jeg. Ok, hva får du til svar da? Ja, da. Jeg vet ikke. Nei, da spør jeg. Så sier de at det er linjær, eller så sier de at det er forholdsmessig. Dette viser også. Kan det være begge deler? Nei, det er ikke begge deler. Kan det kunne være enten eller? Det er en linjær modell. Men jeg skjønner ikke hvordan Granskau har tenkt at det der skal være en smak.
definisjon på det, så vil det ikke være linjært. Men man sier jo dette på det regnes det beste tilbudet vil få karakteren 5. Øvrig tilbud vil få en prosentmessig trekk egnet for det beste tilbudet. Ikke det utgangspunktet ditt? Det noen som vil så null. Det ikke, det går ikke, altså en linjært modell det noe som gir en dobbelt så det null, eller en trippel, eller en kvadruppel. Men her det ikke noe annet enn en forholdsmessighet til det beste. Det en forholdsmessig modell? Hånden i været. Jeg gir meg. Når du tør ikke rekke laben i hver gang. Utgangspunktet her var rett og slett at oppdragsgiver hadde gått ut med denne teksten. Hadde ikke sagt om det var en linjær eller forholdsmessig modell. Og man kom inn til KOFA, som dere ser. Og anførsel om at dette var en uoverlig tildelingsevaluering basert på feil modell. De har evaluert dette på en forholdsmessig modell, men det burde vært, og dette også en lineær modell, sier klager. Det sier klager, da. Dette er svaret. KOFA, det ikke ofte. Det delte seg et flertall og et mindretall. Og det akkurat det du sier bak der, som det sentrale, forholdsmessig forhold til noe som klart definert. Her dette altså, dette konkurranseparameterne i konkurransen. Det var snakk om, jeg mener det var snakk om enten rehabilitering eller bygging av en tunnel for Statens vegvesen. Så det liksom ikke en hvilken som helst innkjøper heller. Og det var diskusjoner frem og tilbake om dette var en forholdsmessig eller en lineær. Men det viser bare det jeg ønsker å få frem. Det ikke sånn straightforward intuisjon her. Det gjenstand for en tolkning, en objektiv tolkning av konkurransegrunnlaget. Og dere i tvil om hva som ligger her? Spør. Dere ikke i tvil? Sånn som da åpenbart denne klageren var, ikke hadde spurt, klager til KOFA, får riktig nok medhold av mindretallet. Men likevel, flertallet mener at dette altså en forholdsmessig modell. Ok? Svein Terje, du predikerte stortingsmeldingen. Ja, det var dagens påskekviss egentlig. Og så har vi intervall. Er det flere spørsmål til dette? Altså, jeg skjønner ikke helt, for det, som du sa i sted, det kunne ikke være linjær eller forholdsmessig. Nei, det kan ikke være både og på en sånn tekst. Men det kunne vært enten eller. Ja, det jo enten eller. Linjær, ikke sant? Eller, ja. Sånn at da, hvis man hadde spurt kunden, dette en linjær modell eller en forhold, så har man fått svar fra kunden til det. Ja, og da vil man selvfølgelig måtte forholde seg til det svaret. Ja, for det en eller annen, så da tar svaret til at du kunne ikke enten eller. Ja, da har jeg fått svaret til det. Okay. Og så har vi også en intervallmodell, som ganske spennende. Og det jo en intervallmodell, hvor du på mange måter ikke setter et klart definert. Du sier, ok, jeg skal ha en intervallmodell. Så poengberegningsmodellen har du satt. Men for å se da hva som laveste, og hva som dyreste tilbud, så må du åpne tilbudene først. Ikke sant? Og det også antatt å være lovlig. Og da setter du intervallmodellen. Her det da 10 poeng. Det 7000 kroner. Og så setter man da 700 kroner på hvert enkelt intervall. Så skårer man der etter. Da får man en relativ sammenligning mellom alle tilbudene i konkurransen. Både den laveste og den høyeste. Og så det ikke nødvendigvis slik at alle poenger skal gå fra 10 til 1. Det kan meget vel være at man skal være rimelig trygg da, på prisnivå når man skal bruke en sånn modell. Slik at spennende innenfor disse 7000 her, det bare et eksempel tatt rett og slett fra DeFi. Mens det kan godt være at det spennende blir så stort, at det ikke egnet til å identifisere
det tilbudet som faktisk er rimelig, så den relevante forskjellen mellom det. Så det også verdt å merke seg. Møter man en sånn intervallmodell, så er det jo ikke ulovlig, og det kommer vi tilbake til hvert øyeblikk. Man må bestemme seg for modell før man åpner tilbudene. Men man må åpne tilbudene for å kunne sette prisene, og så må man da tilpasse evalueringen til de tilbudene som er i konkurransen. Det følger også fra den såkalte DiMarzio-saken fra EU-domstolen, som har skapt ganske mye trøbbel. Vi har selv vært i en sak for KOFA, hvor flertall og mindretall også delte seg på en tildelingsmodell. Hvor det var rett og slett spørsmål om det var bare en tilpassning til tilbudene, eller om det var en endring av modell. For endring av modell, og for eksempel gå fra en linjær til en intervallmodell, det er åpenbart ikke lov. Men det å si at vi skal ha en intervallmodell, for så å sette spennet på hvert enkelt intervall, det vil etter vår, nå tok jeg med det altså, min vurdering, være anledning til å gjøre. Og så er det altså den som har kommet nå, eller ikke har ikke kommet nå, for Oslo kommune har brukt den i 10 år pluss. Den ligger i veilederen til Oslo kommune fra 2008. Ikke nok skjedde en del på evalueringsmetoder etter 2008, men veilederen ligger fortsatt ute. Oslo kommune har praktisert en såkalt hybridmodell. Og der er det litt som du etterlyster, Ole Brom, både og. Ikke sant? For der er det jo sånn at, ser vi her, altså Sakset rett for Oslo kommune, her har du den linjære modellen, og her har du den forholdsmessige modellen. Og så kan det godt være at du ikke nødvendigvis vet prisnivået i markedet, eller i noe lignende, og ender man opp med å si, ok, jeg skal i hvert fall ikke ha minuspoeng oppi dette, og jeg skal motvirke taktisk prising. Det er jo i stor grad ganske omfattende. Så i en sånn hybridmodell hvor du sier, ok, laveste pris, den ligger, eller la oss si, helt ned til 75% høyere, eller 50, eller 85. Nå tenker jeg bare tenk på et tall. 75% høyere pris enn laveste pris. Frem til da er det en lineær modell. Og så bøyer det ut og går over til å være en forholdsmessig modell fra 25, eller 75, og opp til 100. Og videre også, for når du da går over etter 75 poeng, så kan du ikke ende opp i en case som du får minuspoeng. Dette er noe Oslo kommune har praktisert i, ja, som jeg sa, 2008 var det for Værøyden. Jeg tenker at Værøyden bygger på litt praksis fra før den tid også. Men det ble for første gang i 2017 akseptert av KOFA som en lovlig modell. Jeg var veldig lyst på et eller annet tidspunkt å utfordre den, men vi turte rett og slett ikke. Og det er det du nevnte her, litt sånn både og. Men da er det jo slik at da må du jo stå. Ikke sant? Det er ikke det at du kan si at nei, men her får vi minuspoeng. Ja, men du, da går vi over til forholdsmessig modell etter 75 poeng. Dette skal være kommunisert ut i forkant. Det skal være klart kommunisert. Og så har vi også en annen modell som også bygger på laveste pris. Det er flere modeller også. Her er bare noen matematiske formler. Så jeg kan bruke mye tid på det. Men her er det på mange måter hvor du kan enten prosentvis sette, eller prissette hva ett poeng faktisk koster. Og det er det hele evalueringen går ut på ofte. Altså, hvor mye ekstra er du villig til å betale for den ekstra kvaliteten? Og det tror jeg man bør bli noe mer bevisst på. Og derfor, som vi sa helt innledningsvis, dette må man tenke gjennom på forhånd. For
når denne modellen kommunisert ut, så man bundet av den. Og så skal vi se etterpå om man forpliktet til å kommunisere det ut. Det noen spørsmål så langt? Dette på mange måter. Og vi har flere modeller også. Du nevnte at du ville kommentere, eller spurte hvor dypt vi kunne gå. Liksom, noen kommentarer til de mer vante modellene, kanskje? Ja. En ting. Hvis ikke sant, som leverandør, så sitter du ofte og tenker, gjør en evaluering i forkant, sier jeg, ok, jeg vil ha den her. La oss si at du ikke vil. La oss si at du kan være en grei leverandør, og så finner du ut at ja, jeg legger inn det tilbudet uansett. Ja. Så vi med, og så det konkurranse. Men hvis det en kontrakt du vil ikke vil ha, og du ønsker å ødelegge for den oppdragsgiveren, så kan du legge inn et vanvittig høyt tilbud, og du kan legge inn et vanvittig lavt tilbud, for å knekke modellene. Det innebærer at du legger inn såkalt parallelle tilbud, som må være forbudt, eller som lov hvis det ikke forbudt. Motsatt alternative tilbud, som forbudt hvis det ikke gjort lovlig. Hvis du snur det modellet på, så sier du at det går inn i oppdragsgiverens sko, og så vil du ha med leverandørmarkedet, men du vil ikke kvitte disse to ytterpunktene, altså det der lille tilbudet, og det ville dyr og det ville billede. Men samtidig så vil du ikke forkaste leverandørene. Kan du si at du kan bruke en linær eller forholdsmessig modell i det spennende, og dyrere enn det, eller billigere enn det, så forkaster du det på kvalifikasjonsprogrammet? Vi må skille mellom hva kvalifikasjonskravet er og hva som er... Hva som er du kan gjerne gjøre som Svein Terje nevnte i sted, altså du har... Her basisfunksjonene, og vi skal evaluere dette, og dette må dere prise. Det fint mulig å gjøre. Men det også evalueringsmodeller hvor du på mange måter kutter gulv og tak. Tilbud over X og tilbud under Y, det anses for å være tilbud som ikke kan aksepteres. Det også anledning til å gjøre, men... Hva? Uten å knytte det til leverandøren. Ja, altså, hvis det en maverick i det markedet, opplever kanskje ikke at du det, men hvis det nå en tenkt maverick i det markedet, og dette skjer gjentagende ganger, så vil man nok kanskje begynne å reagere som oppdragsgiver. Hvis du gjensetter en oppdragsgiverside, hvordan skal du sørge for å ha god konkurransemarkedet med alle deres modeller med utgangspunktet, og kan du si at det mindre eller mindre ikke? Kan du det? Ja. Bommer ikke så mye, i hvert fall. Kjenner du konkurrentenes priser? Ja. Det er ikke hvilken pris jeg har brukt, det er det som er vanskelig her. Livestreaming, du er klar med? Ja, kjempefint. Ja. Også hva som brukt i anbudet, det konkrete anbudet. Ja. Så markedet ganske gjennomsnittlig, altså. Ja. Nei, altså... Jeg vet ikke sånn at her, har du noen kommentarer til det? Vi jobber med konkurranserett også. Det er det neste tema. Nei, det et spørsmål, men du har ikke svaret til noe. Nei, hvordan du som oppdragsgiver skal agere på det. Altså, det konkurranse med forhandling, så ville jeg jo sett på disse tilbudene og se, ok, her det over tid vært den samme rekkefølgen. Alternativt har skiftet plass, alternativt her noen som ikke har levert, og så har det et system på dette. Jeg ville nok kanskje brukt muligheten til til å se på konkurranseloven oppi dette. Og om ikke det nødvendigvis en skriftlig eller muntlig avtale, så det en viss grad av samarbeid opplevd, hvis det sånn som du sier. Det jo ikke samarbeidet i forhold til at konkurrentene samarbeider om noe, men det et velkjent marked. Det liksom ikke så spennende. Da vil jeg kanskje som oppdragsgiver, nå får du fylle inn, men jeg tenker kanskje som oppdragsgiver, så hvis det sånn at markedet så gjennomsnittlig, så får man kanskje sette en eller annen pris da. Prisnivå innenfor et visst spenn, og så konkurrerer man i større grad på kvalitet. Kan være. Målpris. Ja, det er også mulig. Jeg har et spørsmål om en intervallmodell. Ja. Skåringen der. Ja. Si to-tre stykker kommer inn på samme intervallet. Ja, samme poengskår. Samme poengskår. Det er vanskelig.
vanskelig å skille, som mange andre konkurranser. Det veldig, underlaget litt varierende kvalitet. Og hva gjør man da? Hva tenker du på? Eller treller man ned til den laveste kronen på pris? Det sier pris var vektet høyest. Jeg er litt usikker på hva du mener, men hvis vi går til den intervallmodellen da. Ja. Så faller vi innenfor samme skål, sant? Faller du innenfor, er du 699 kroner dyrere enn leverandør nummer 1, ja. Så får du 10 poeng. Det kan godt være at denne modellen her også kan være at du deler opp i 9,5. Ja, så du bare øker oppløsningen. Ja, altså det kommer jeg tilbake til. Det er kravet til modellen. Ja, ja. Den skal være egnet til å identifisere de altså relevante forskjellene. Det er på mange måter det materielle kravet. Dette er egentlig bare en presentasjon av modellene. Jeg sier ikke at disse modellene per definisjon alle sammen er lovlige, hvis de, slik de er utformet i konkurransegrunnlaget, ikke er egnet til å identifisere de relative forskjellene mellom tilbudet. Flere spørsmål? Oi, tar vi kundene først. For eksempel, hvis man bruker en sånn modell og ja. CV'er er ja. Så får man poeng, ikke sant? Så kan man få for eksempel 9,5 eller 8,3 eller en sånn score. Ja. Og så er man allikevel billigst på pris. Ja. Og så får man disse poengsummene samlet til slutt. Og så taper man på 0,3 poeng. Ja. Og da tenker jeg CV'er og evaluering av CV'er. Da går du litt for skjønn, altså du, ja. Du kan jo tvike det til og nesten og sånn at du velger den leverandøren som du har mest lyst på, sånn i hjertet ditt eller hva man skal kalle det. Ja, jeg skal ikke stå her og si det, men det handler om å i hvert fall bevisst utnytte det handlingsrommet du har, da. Sant? Ja, og det kan oppdragsgiver gjøre. Ja, så oppdragsgiver, det er ikke ulovlig å bevisst utnytte handlingsrom som ligger i regelverket. Samtidig så er det jo, hvis du får spørsmål fra leverandørmarkedet i en dialog eller en spørsmål svarende, så er det som oppdragsgiver som plikter til å svare, og da på mange måter begrenser handlingsrommet seg. Så vi sitter nå med en ganske svær anskaffelse, hvor det egentlig er formålet å stille en hevende spørsmål. Men hvis du setter deg på leverandøren sin side da, ja. Hvor lett, hvis man går til en klagesak, til Klubb og så videre, hvor lett er det å vinne gjennom på en sånn type detalj? Nei, det er jo på mange måter i hvilken grad kan innkjøpsfaget skjønne å overprøves. Da tror jeg vi egentlig bare fortsetter, for det er her. Ja, men alltid på forekant, jeg skjønner. Ja, bra. Og så er det spørsmålet hvilket mandat har KOFA? Hva? Hvilket mandat har KOFA til å utføre? KOFA har et mandat til å være et rådgivende klageorgan med offentlig anskaffelse. Så i hennes tilfelle så må hun eventuelt gå til å ta saken videre? Til? Så kan vi fremdeles fortsette i sin praksis, hvis det passer på oppdragsgivende side. Ja, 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 sånn det. Ja, ja. Men da må man eventuelt ta et søksmål eller en stevning eller... Nei, for at man er interessert i å kaste penger etter ting som ikke kommer til å nå, så går det frem, så må man gjerne gjøre det. Men det har jo vært saker som har vært så store saker. Det var det hun ville frem. Ja, ja. Nei, altså i den grad... Men det blir på mange måter... Da har du vektet tildelingskriteriene, og så har du satt inn en modell, og så blir resultatet 0,0 etter annet. Sånn? Hvordan overprøver man det? Og da er det på mange måter den rettslige overprøvingen, både i KOFA og i domstolen. Det følger her. Da sier jo klagenemnda i saken vedrørende Hedmark fylkeskommune. Klagenemnda kan bare prøve om innklagede skjønn i tilknyttet evalueringen av hvor mange poeng den enkelte tilbud skal gis under de ulike tiderne er uforsvarlig, basert på feil faktum, eller for øvrig strid med kravene i lovens paragraf 5, ja, det er nå 4, altså de grunnleggende prinsippene. Så det som er rådet herfra, basert på praksis både fra KOFA og domstolene, det er at terskelen for å overprøve innkjøpsfaglige skjønnet, det er høyt. Sant? Det bør man i svært liten grad gjøre. I hvert fall hvis man har lyst til å bruke pengene sine på fornuftige ting. Samtidig så er det jo slik at man kan også gå på andre ting, da, ikke sant? Kan man si, klagenemnda er enig med klager at bruken av en karakterskala må harmonere med relevante forskjeller i tilbudene. At det nytter ikke å ha en karakterskala
Og så er den på mange måter helt vilkårlig. Da må du kunne identifisere og evaluere de ulike delene av tilbudet, og ende opp med en karakter som du kan stå inne for. For meg så betyr det ingenting å få 8 av 10, når jeg ikke vet hva den 8-eren betyr. Sant? Og det er det som Svein Terje nevnte i sted, dette med begrunnelse ved manglende innsyn. Og så er det da det neste. Hvor store forskjeller som må kreves da for å identifisere de relevante forskjellene? For at det skal gi en poengdifferanse på et poeng, vi kunne variere med anskaffelsens art, og hvor store forskjeller det vanligvis er mellom tilbudene i en bestemt bransje. I tilfeller hvor tilbudene stort sett er ganske like, må det kunne aksepteres at det kreves mindre forskjeller for å gi ett poengsdifferanse enn i tilfeller hvor forskjellene mellom tilbudene er store. Så dette blir på mange måter sånn case to case. Dette er rettsregelen, slik den er å forstå. Innkjøpsfaglig skjønn. Det kan i begrenset grad overprøves. Modellvalget. Det må være egnet til å identifisere de relevante forskjellene mellom tilbudene. Og da kan det godt være at en differanse på ett poeng ikke er det i en anskaffelse, mens en masket skala på 5,9, 5,8, 5,7 er det. Men da er det også sånn, da. Og det er liksom, hva skal jeg si, ris bak speilet. Hvis du har et så finmasket nett, så vil jeg altså, som har fått 5,8 konkurrenter, men 5,7, nei, motsatt. Hvorfor det, da? Og da skal du kunne svare. Ellers er kanskje den skallen for finmasket, da. Og det er en utfordring. Og det er også ting du må tenke på når du bruker tid i forkant av anskaffelsen. Spørsmål her? Altså, snakker du i en klageomgang nå? Jeg spør om man kan gjøre det i en spørsmål. Spørsmål svarer under før innledningen av innlevering av tilbud. Jeg spør om det, hvordan de har dette poengsummene på de ulike kvalitetskravene. Ja, du kan spørre om det, men da er det litt sånn som Svein Terje nevnte i sted. I utgangspunktet så er det et betydelig innkjøpsfaglig skjønn. De har ikke noen forpliktelse til å komme med vekting på underkriterier. Det de har forpliktelse er å komme med en vekting over og en prioritering under og over EØS-terskelverdien. På hovedkriteriene. Men på de underkriteriene så har de ingen forpliktelse til å gjøre det. Men hvis de svarer det, så må de åpenbart følge det. Og derfor må jo du da sørge for å spørre og forsøke å begrense det handlingsrommet. Det vil du alltid vite. Det vil du alltid vite. Ja, ja, absolutt. Og det er litt av grunnen til at man ofte ikke utgir vektingen på tildelingskriteriene. Greit. Dette snakket vi jo egentlig om. Basert på det spørsmålet som kom. Det er egentlig to saker med samme case. Det er denne saken vi NAV tiltak Rogaland. Her viser man egentlig bare til, og grunnen til at denne sliden er med, er rett og slett for at dere skal ha, når dere kommer igjennom i lønnkammeret deres, så skal dere vite hva vi snakket om, og så kan dere også få referansene til relevante saker. Når det gjelder materielle krav til valg av modell, så er det som jeg nevnte i sted, egnethet i forhold til å gi utslag i den samlede vurderingen. Og så er det spørsmål tidspunktet på fastsettelse av evalueringsmodell. Dette har en sånn litt følelse. Hvor mange av dere har hørt om Lianakis? Jeg har en litt sånn følelse at dette er en ATI og Dimarso er en sånn ny Lianakis. Her deler på mange måter KOFA seg i et mindretall og et flertall. Det er ikke helt sånn trygt. Det er relativt trygt, altså juridisk metode anvendes åpenbart, men det er ikke noen klare svar da. For det som er
Det som ganske klart, jo at i den grad du har gått ut og sagt hvilken metode du skal benytte deg av, så du forpliktet til å benytte deg av den metoden. I situasjoner hvor du ikke har gått ut og sagt hvilken metode du skal benytte deg av, og heller ikke svart på spørsmål for å begrense, eller hvis, som begrenset til handlingsrommet, så kravet at du som oppdragsgiver skal bestemme deg for metode før åpningen av tilbudene. Og hvorfor det? Det er riktig. Altså, det handler om rett og slett om at man ikke skal gis anledning til å tilpasse seg de leverandører man eventuelt skulle ønske å prioritere. Og så det da som Statistisk sentralbyrå, det var innkjøp av noen telefonitjenester. Det var en av disse sakene som kom opp i KOFA. Jeg gjentar på mange måter at man har et innkjøpsfaglig skjønn, men man har anledning ikke til å endre evalueringsmetode, men man har anledning til å tilpasse og strukturere bruken av metoden. Typisk, som jeg nevnte i sted, ved disse intervallmetodene. Casey DeMarzo, så vidt jeg husker, det var at man vurderte først kvalitet, og så vurderte man pris. Og på kvalitet så hadde man, var det god, nei, det var dårlig, god eller meget god, eller noe sånt. Nei, det var ikke svar da. Men det var i hvert fall mer prosa da, enn noe annet. Så tok man ikke stilling til om det var en godkjent modell. Men man endte opp i hvert fall med å komme med en rettsetning som sier at man må fastsette metoden først, men man kan tilpasse til anskaffelsens art dersom metoden nødvendiggjør det. Typisk, som jeg sa i sted, intervallmetoden. Det er valget jeg skal bruke. Jeg vet jo ikke intervallene før jeg åpnet tilbudene. Det er kanskje det klareste eksempelet. Jeg er på akkurat det. Og saken her, det var rett og slett slik at bedømmelsesmetoden var fastsatt etter at tilbudene ble åpnet. Og Statistisk sentralbyrå i den saken, de ble altså, det er ferdig å si dømt, men KOFA ga i hvert fall klager medhold. Og så dette med endring av evalueringsmetode etter tilbudsfrist. Det har vi også snakket så vidt om i spørsmålsgjennomgangen i salen. Og her det, som jeg har sagt, det kan derfor ikke være tvilsomt at innklagdes oppjustering av tilbudssummene, her var det altså et tilbud som var negativt, representerer at en endring av evalueringsmodellen. I lys av prinsippen om likebehandling og gjennomsiktighet kan det forhold til modellen ikke var egnet, vanskelig rettferdig at en forholdsmeddelt modell ikke følges. Her er altså meddelt med en lineær modell. Man endte opp med minuspoeng fordi at det var mer enn 100% prisforskjell. Og så har man ikke sagt at minuspoeng kan gis. Sier man derimot, som jeg tror var ditt spørsmål i sted, at minuspoeng kan gis, ja vel, så kan man også evaluere med minuspoeng. Men jeg tenker den aksepten av denne hybridmodellen vil på mange måter avhjelpe mye av den utfordringen man står ovenfor ved disse minuspoengene. Vi er nærmest ved veis ende, men vi liker jo å summere opp. Vil du lese opp? Jeg kan lese opp, men jeg fikk lyst til å spørre om en ting. Du må, har du mikrofon, eller? Ja. Du er jo på webben. Jeg er på web. Jeg fikk lyst til å spørre, fordi evalueringsmodeller, det blir jo ganske teknisk, og som advokat, så grafer og tall, det kommer liksom i annen rekke etter ord. Men en skjønner jo prinsippet, linær modell, ok,
delta mellom beste og nest beste tilbud blir større, altså du legger større vekt på forskjeller. Forskjeller får større utslag. Men hvor mange av tilbyderne her og oppdragsgiverne er det som legger vekt på det, altså som har et bevisst forhold til det, som tenker ja, jeg skal gi en tilbud på denne måten, fordi her var det linær modell, eller jeg skal ha denne tilbyderne, eller disse tilbyderne, fordi, og derfor bruker jeg linær modell. Og så tenker oppdragsgiver og tilbyder som sitter her veldig mye over det, eller er det et valg som gjort, og det holder seg? De som tenker veldig mye over det når de inngir tilbud, eller når de velger, eller lager konkurransegrunnlag, rekker opp hånda. Ja. For det ikke alltid for lite modellen. Nei. Nei, det jeg kanskje trodde. Men det er jo hva er viktigst, det er på en måte tildelingskriterier. Hvilke tildelingskriterier skal du bruke? Og for så vidt hvilken evalueringsmodell skal du bruke? Men nå fikk vi jo se her da, at de fleste tenker ikke så veldig mye over akkurat betydningen av evalueringsmodell for hvordan du inngir tilbud. Men i hvert fall det viktigste, viktig å tenke på det. Husk at bordet fanger. Viser du underkriteriene, viser du kortene veldig åpent i begynnelsen, så fanger det å låse handlingsrommet senere. Men som vi så, det å være åpen og være tydelig på hva du skal evaluere, det kan kjøpe deg et handlingsrom på andre områder. For eksempel det å bruke intervaller. Du kan bruke større intervaller hvis du er tydelig på underkriterier enn hvis du ikke er det. Og så kan det fikses. Det er jo litt sånn, ja, du kan spørre om alt. Det var jo litt, du kan i utgangspunktet spørre om alt. Det meste kan fikses. Det blir litt sånn byggmester Bob. Det er lurt å spørre. Han har nettopp fått barn, sånn. Ja, så er det mye. Det går i peppa gris, for å si det sånn. Er vi tydelige, sier seg selv, kan det evalueres? Det husker vi, disse tre ordene, SMR, ikke sant? Kan det skille, kan det måles, og er det relevant? Kvalitetssikres, viktig, er modellen egnet? Det er jo på en måte det Espen har snakket om nå i en time. Og så det aller, aller viktigste, og siste to poengene, det er jo i alles interesse at den beste vinner. Noen ganger så må man på en måte bare gå tilbake til utgangspunktet, og så må man si hva det egentlig vi står og diskuterer her. Hva det egentlig vi krangler om i KOFA, eller hva det egentlig vi krangler om i domstolene. Er vi egentlig enige? Er det egentlig den beste tilbuderen som har klaget? Og så det aller, aller siste poenget. Kontraktsfasen er jo like viktig som konkurransefasen. Det hjelper ikke å være verdensmester i gjennomføring av anbudskonkurransen og evaluering og tildeling, hvis en ikke følger opp etterpå, sikre at det som faktisk blir lovet, faktisk blir levert. Sammenheng mellom anskaffer og kontraktsoppfølgingsteamet er noe som vi kunne hatt som et eget tema, tror jeg. Ja. Jeg vil også understreke helt avslutningsvis før vi avslutter, er rett og slett det innkjøpsfaglige skjønnet og grensene for det. Det har vi snakket litt om i ulike settinger. Jeg tror det er bare viktig å understreke at i denne settingen her, altså både ved valg av tildelingskriterier, evaluering av tildelingskriterier og valg av modell, så er det innkjøpsfaglige skjønnet, det er betydelig. Terskelen for å overprøve det, både i KOFA og i domstolene, er høy. Derimot er det noe materielt galt med modellen, eller at tildelingskriteriene ikke er tilknyttet til kontraktsgjenstanden, da kan det være grunnlag for å ta dette videre. Med det så tenker jeg at vi avslutter. Klokken er rett over 11. Vi er superimponert over at dere tar tiden å komme hit rett før dere planlegger påskeferie. I den sammenheng så vil jeg for det første benytte anledningen til å si god påske. Og så vil jeg også benytte anledningen, for det gjorde jeg ikke sist, til å takke Grete foranværende meg selv, nå Difi, for et fantastisk godt samarbeid gjennom noen år. Og i den sammenheng så tenker jeg at det fortjener en liten applaus. Dere trenger ikke klappe for oss, men vi kommer til å sende ut et questback-skjema, hvor dere, 1, kan si hva dere mener om oss, og 2, ikke minst hva dere ønsker å ha et tema på fremtidige seminarer, hvor det første er 14. juni, også i samarbeid med meg selv. God påske! God påske.